Noen ganger så er det fullt mulig å si en ting og mene noe helt annet. Men denne gangen så tror jeg faktisk at det jeg skal si, eller rettere sagt det Jesus sier, det betyr det det betyr. Ja, det ble ikke noe klart det jeg innledde med å si, sier du. Nei, men det var utrolig dumt. Da tror jeg kan love deg at vi skal få oppklart det underveis. Dagens bibeltekst er relativt lang. Det er en fantastisk fortelling. Det forteller om en av de mange gangene Jesus møtte mennesker. Mennesker med forskjellige intensjoner, mennesker med forskjellige utfordringer. Mennesker som trodde godt om seg selv, trodde de hadde full kontroll. Mennesker som visste de var ute og kjøre. Altså, Jesus snakket med alle typer mennesker. Og i dag så skal vi møte et menneske som kan være meg, som kan være deg, som kan være hvem som helst av oss. Det er en fortelling som jeg tror både jeg og du kan kjenne oss igjen i. Det er noe med at jeg går rundt og tror at jeg har alt på stell, og nå er jeg virkelig på bølgelengde med Gud, og det er jo ikke måte på hvor helliggjort jeg har blitt, og hvor bra alt er. Nå er jeg nærmest snart i mål. Vel, det var kanskje en overdrivelse. Det både skjønner jeg og vet jeg at slettes ikke er sant. Men jeg skal lese den fortellingen som står i Markus sitt evangelium, kapittel 10, vers 17-31. Og jeg skal kommentere underveis. Hvorfor det? Jo, for det at hvis jeg ikke gjør det, så har jeg når jeg kommer til slutten av fortellingen glemt hva jeg hadde tenkt å kommentere. Ja, sånn er det å være 66 år. Da starter jeg. Da Jesus skulle dra videre, kom en mann løpende, falt på kne før han og spurte, «Gode mester, hva skal jeg gjøre for å arve evig liv?» Men Jesus sa til ham, «Hvorfor kaller du meg god? Ingen er god uten en, det er Gud.» Ja, man kunne jo nesten oppfatte Jesus som litt sånn tøff i trynet og arrogant. Men Jesus ønsket bare å gjøre rede for, klargjøre det guddommelige hierarkiet. Ja, den guddommelige rangordningen, for å si det på den måten. For Jesus ga uttrykk for underveis i sin tilstedeværelse på jorda at det var ting han ikke kunne svare på, til tross for at han hadde guddommen i seg. Han kunne for eksempel ikke si noe utfyllende om det som det noen av oss kanskje kaller endetida. Nei, da sa Jesus at det er det bare Gud, Fader, som vet. Og det synes jeg er helt fantastisk. For det at hvis Jesus hadde visst, så hadde kanskje både han og vi blitt urolig. Så her klargjør Jesus at det er Gud som er god, og han alene. Det betyr at i den grad Jesus er god, så er det fordi at det er gitt han ifra Gud å være god. Og sånn vil det være for meg og deg også. Det å bli helliggjort, det betyr å ligne mer og mer på Jesus. Og det er det Gud ved den hellige ånd som styrer i oss. Så fortsetter Jesus. Du kjenner budene. Du skal ikke slå ihjel, du skal ikke bryte ekteskapet, du skal ikke stjele, du skal ikke vitne falskt, du skal ikke bedra noen, hedre din far og din mor. Han svarte, «Mester, alt dette har jeg holdt fra jeg var ung.» Jesus så på ham og fikk ham kjær. Og det ordet som brukes for kjær, det er den guddommelige kjærligheten agape. Jesus så på ham og fikk ham kjær og sa, «En ting mangler du. Gå bort og selg alt du eier, og gi det til de fattige. Da skal du få en skatt i himmelen. Kom så og følg med.» Og så skjedde det med mannen som vil skje med både meg og deg. Og det står nemlig som følger. Men han ble nedslått over dette ansvaret og gikk bedrøvet bort, for han eide mye. Og sånn er det nok med meg og deg også. Vi eier mye på forskjellige måter. Og så skal vi ta Jesus helt bokstavlig, så skal vi altså selge alt, gi til det fattige, og så skal vi følge Jesus. Nei, vi må jo på et eller annet vis klare oss i det daglige, så det med å selge alt, det funker ikke så veldig bra. Og det er dypest sett ikke det Jesus snakker om.
han snakker om at vi er nødt til å prioritere hva vi vil gi oppmerksomhet og hva vi vil la bli viktig i livet vårt. Og hvis det er sånn at tingene mine er så viktige for meg at det drar oppmerksomheten bort fra Gud, Jesus og den hellige ånd, så er jeg virkelig ute å kjøre akkurat som han som gikk bedrøvet bort. Og Jesus så seg omkring. Han ville sjekke om han hadde flere tilhørere. Og sa til disiplene hvor vanskelig det blir for dem som eier mye å komme inn i Guds rike. Hvor vanskelig det vil bli for både meg og deg å bli delaktig i Guds rike når det vi har tar bort så mye oppmerksomhet og forbruker så mye av tiden vår at vi ikke får tid til å være delaktig i Guds rike. Hva betyr det å være delaktig i Guds rike? Det betyr å gi av tiden sin og penger for den saks skyld, sånn at det kommer Gud til gode. Og i sin ultimate konsekvens så betyr dette å bidra til at nye mennesker stadig vekk får høre om det Jesus gjorde på korset. Nye mennesker tar imot det og blir frelst. Det er det største ønsket Gud har. Disiplene ble forferda over ordene hans. Men Jesus tok igjen til ordet og sa, «Barn, hvor vanskelig det er å komme inn i Guds rike. Det er lettere for en kamel å gå gjennom et nåløye enn for en rik å komme inn i Guds rike.» Og her er vi ved det punktet i bibelteksten i dag som handler om innledningen min. For at et nåløye vet både jeg og du hva er for noe. Men det sies at en av portene inn i bymuren rundt Jerusalem var beregnet på dyr, sauer, litt mindre dyr, sauer og kanskje geiter. Og den hadde fått navnet nåløye. For det var ikke så enkelt for storvokste mennesker å komme inn gjennom den porten. Og det var jo heller ikke hensikten. Så Jesus brukte sannsynligvis et uttrykk som folk kjente til. Men da ble de enda mer forskrekket og sa til hverandre, «Hvem kan da bli frelst?» Jesus så på dem og sa, «Alt er mulig for Gud.» Og det er jo det det handler om. For ingen kan bli frelst, heller ikke jeg og du, hvis ikke Gud er med og bevirker det og gjør det mulig. Hvordan kan Gud gjøre det mulig? Ved å la den hellige ånd gjøre jobben sin. Først blir jeg og du litt nysgjerrig på hvem er den herre Gud? Den herre Gud som kanskje mange tenker er så streng og med pekefinger og det kan du ikke gjøre og det kan du ikke gjøre. Skal fortelle en hemmelighet, og hemmeligheter, vet du, det skal man holde på, ikke sladre eller si bort. Gud er ikke sånn. Han er kjærlighet ifra A til Å. Agape kjærlighet, guddommelig kjærlighet. Og når du har tatt imot det Jesus gjorde på korset og gjort det til ditt ved din hellige ånds hjelp, du har skjønt hva som skjedde på korset, så vil alle de tankene om at Gud er så streng og alt det her, det vil skifte karakter og fortone seg på en helt annen måte. Du vil rett og slett bli satt fri. Ja, jeg vet hva jeg snakker om. Du ser jo, jeg sitter jo her og smiler for meg selv. Hvorfor det? Fordi at jeg har det bra. Mett opp i all jordisk tull og vas og problemer og videverdigheter og jeg vet ikke hvilke ord jeg skal bruke en gang. Da tok Peter til ordet og sa, «Ja, men hva med oss? Vi har jo forlatt alt og fulgt deg.» Jesus svarte, «Sannelig, jeg sier dere, en hver som har forlatt hus eller brødre eller søstre eller mor eller far eller barn eller åkra for min skyld og for evangeliets skyld, skal få 100 ganger så mye igjen.» Og når jeg tenker på alt jeg har fått, jeg har forlatt hus, brødre og søstre, mor og far og barn og åkra. Nei, jeg har ikke det. Ikke fysisk sett. Og for Gud har ikke krevd det av meg. Fordi at det er mulig for meg å være nært Gud og tjene Gud sånn som jeg har det. Men dette handler om
Dersom det ikke er mulig å tjene Gud på grunn av alt du har omgitt deg med, det være seg ting eller hva som helst annet som tar av tida di, så vil Gud i det øyeblikket du velger å følge ham, hjelpe til ved sin hellige ånd og legge til rette for at du skal kunne tjene ham. Det handler om å stole på Gud. Ja, det er latterlig enkelt og litt vanskelig, fordi at du må ta det første steget selv. I den tida som nå er, skal han få hus, brødre, søstre, mødre, barn og åkra, men også forfølgelser, og i den kommende verden, evig liv. Altså, kristne blir lært opp til å kalle hverandre søsken. Ja, jeg har masse kristne søsken, både brødre og søstre. I dag har jeg vært på bibelskolen og opplevd for et fantastisk nært og varmt og åpent forhold vi som går i samme klasse har. Hvorfor det? For det at vi ser på hverandre med Guds øye. Vi leter ikke etter de vanskelighetene og problemene livet har bytt på. Men vi leter etter det som er det egentlige mennesket, med alle de gavene Gud har gitt det. Vi omtales, vi kristne, som lemmer på et felles legeme der Jesus er hodet. Og det betyr at vi skal ha forskjellige roller og forskjellige oppgaver i Guds rike. Ja, og da er det en fantastisk nytelse å se at mennesker slår ut i full blomst som en del av Jesu legeme. Men mange av de første skal bli de siste, og de siste skal bli de første. Så avsluttes denne teksten med en av de tilsynelatende kryptiske utsagnene fra Jesus. Mange av de første skal bli de siste. Og de første, hvem var det? Det var jødene. Det var de Jesus først og fremst kom til. Det beskrives i hvert fall en gang i Det nye testamentet at Jesus ble litt irritert når en person, en dame som ikke var jøde, kom og ba Jesus om hjelp. Han sa det at han var kommet til jødene, men denne dama fikk også hjelp. Ja, det slås for at hun ikke var jøde. Og jødene tok jo ikke i noe særlig grad imot Jesus. Til tross for at de var de første som fikk møte Jesus, så skal altså ifølge Jesus de bli de siste som i si tid tar imot Jesus. For det kommer til å skje. Selv om jødene gjennom tida har hatt det vanskelig hele veien, blitt drept i hopetall, så har Gud alltid bevart en rest. Det er Guds eiendomsfolk. Og de siste skal bli de første, og de siste det er liksom meg og deg. De som lenge etter jødene får høre om Jesus, og som velger å ta imot det vi har hørt. Fordi at vi skjønner at det er den eneste veien til frihet og frelse. Sånn er det. Synes du dette hørtes vanskelig ut? Da skal du folde hendene, og så skal du være ærlig med Gud, og så kan du si sammen med meg. Kjære Far i himmelen, disse tingene her skulle jeg gjerne hatt som en del av livet mitt, men jeg synes at det er vanskelig å forstå og tro på. Så kan du være snill og hjelpe meg å skape en trygghet og en visshet i mitt hjerte om at det Jesus gjorde på korset både er sant og var gjort for meg. I Jesu navn. Amen. Ha en velsignet, flott mandag.